Hallo YouTube, det her er Marius, og i dag spiller vi på en ny, dette er en ny serie, som da heter Feed the Beast Monster. Har ikke noe lyd da? Ja, for noe så var det. Ja, uansett, den serien her kommer nok til å handle bare om at jeg spiller Feed the Beast Monster, som jeg er ganske glad egentlig. Ja. Så jeg skal komme opp der, ja. Der kom den opp. Se, masse FPS her nå. Ja, vi bør sånn her. Sånn. Lett FPS igjen. Ja, jeg bare begynner å, imens jeg driver og hogger ned det og sånt her, så kan jeg forklare litt hva det her handler om da. Det Feed the Beast Monster handler egentlig om mest, er at du skaffer ressurser så klart, og kan lage, du kan faktisk velge selv da. Jeg liker å velge å være sånn, hva heter den da? Maskinist da, maskinerist. Altså lage masse maskiner. Au! Wow. Wow. Du skremte meg. Skal vi se. Bare, ja, jeg får bare beholde den. Ja, det den handler om det, og da tenkte jeg at de modsa jeg kommer til å bruke er nok Ender.io. Veldig bra mod. Også Thermal Expansion. App. Oi, nei, men herregud, jeg blir Går det kan få seg litt fred og ro. Ok, men da difficulty, så vi tar den på 0, og så setter vi den til 2 igjen. Bare spiser litt rotten flesh. Sånn. Ja, fikk ikke jeg søkt opp her da, Applet Energy Sticks, det er den her. Du kan faktisk lage Matter Cannon, du kan lage gunner her. Skal vi se. Og så tenkte jeg å bruke Thermal Expansion, eller kanskje vist. Thermal... Ja, vist etter dem. Og så Industrial Craft. Det var ikke sånn, man søker det opp. Sånn er det da. Spis litt mer bare sånn. Industrial Craft 2. Han kan få backpack. Men du kan få jetpacks. Det er energy pack det. Hva er jetpack? Ja, så kan du få den geniale bra rustningen her da. Den er kjempebra. Og den er faktisk ikke så veldig vanskelig å lage. Du trenger bare masse kull. Grinder da, ok. Så lager man den egentlig. Det kan jeg bare sjekke her egentlig, skal vi se. Ja, men uansett, vi må jo kanskje konse her litt. Skal vi se. Kyllingegg. Fikk det tilbake, ja. Ellers kan jeg plukke opp til da bare. Trenger litt mat og sånt bare, skal vi se. Først gjøre sånn bare. Så blir jeg gjør det sånn bare. Sånn, skal vi se. Sånn. Kan vi bare plassere den her ut. Ja, så tror jeg de har Tinkers Construct her, har de ikke det? Tinker... Ja, det har de. Så det kommer jeg også til å jobbe litt med. Skal vi se. Da var det bare å skaffe litt stein og så videre, og begynner egentlig bare å skaffe litt ressurser. Ja, og så vil jeg bare helst sette et waypoint her, skal vi se. Cave. Sånn. Jeg tror vi sier sånn at jeg bare kan teleportere til de her, for at det er så mye lettere enn å måtte gå hele veien, og det sparer meg for ganske mye tid egentlig. Så jeg velger at jeg kan få lov til å teleportere til de. Hvis det er greit for dere. Ja. Altså, hvis det er noen YouTubere der ute som har lyst til å være med, da, som for eksempel har sånn kanskje 100 subs, så kan dere godt være med på serien. Det har dere fullt lov til av meg. Da må jeg først bare fikse opp sånn at dere kan komme med og sånt. Skal vi se, sånn... Skal vi se, og så gjør vi sånn, vi skal bare skaffe litt kull.
Sånn. Dette er nok ikke det morsomste da, å se på, men det får dere nesten bare leve med. Vet du, uansett, skal vi se, jeg tar timeset 0. Siden jeg startet litt sånn sent, så kan jeg ta timeset 0. Skal vi se, og så gjør vi sånn. Ja, sorry for det, jeg måtte bare gjøre noe. Skal vi se. Vi gjør sånn, eller da trenger vi mer jern bare. Ja. Så hopper vi opp sånn. Tar litt mer kull. Kull er viktig. På starten er en rask energi, eller kilde til energi. Ja, og hva var det der greiene het igjen? Skal vi se, er det ikke noe sånn... Men det er ikke det Ender IO da? Ender IO. Er det her de har det magmatic greiene her da? Nei, det er kanskje ikke her det. Nei, det er kanskje ikke her. Answer. Ja, skal vi se. Nå kjører det en bil utenfor her. Jeg tror det er søppelbilen, så hvis det bråker litt, så får dere nesten bare leve med det. Eller om det. Så vi tar så ødelegger med. Ja, så her en dagen så slettet jeg en sånn haug av klipp da, som jeg hadde. Og det tok faktisk 220 gigabyte plass. Og det er ganske mye. Det er det. Så jeg tok liksom en sånn hel harddisk nesten. Jeg har 2 harddisker. Jeg kan sikkert lage sånn der, hva heter den da? Setup-video når jeg har sånn 50 subs da. Jeg kan sikkert ha setup-video. Altså det vil jo egentlig setup mitt er ganske kjedelig. Det er ikke så mye her. Vi miner litt mer. For å være ærlig så er jeg ikke så glad i mine heller, men det må nesten bare leve med det. For man trenger sånne ting og sånt på starten. Her er det mer sånne aluminiumår som man trenger til... vet du hva, jeg orker ikke ta det kullet der. Det er så masse i en åre. Og nå har jeg liksom nesten en stack, så... vet du hva, jeg tror vi skal bygge oss et hus bare først, egentlig. Men det er ikke greit, så bare mine litt mer senere. Og så trenger vi litt mat også, så... Vi må få opp en farm og et slag. Hvis vi da... Setter opp et crafting table her. Sånn. Sånn. Ikke det jeg skulle gjøre da. Kan vi lage et sverd da. Så må jeg gå også. Skaffe 2 sterk til. Sånn. Og så tror jeg faktisk jeg skal ta litt av stripped mining. Stripped mining da. Det er litt grann enklere å skaffe veldig bra ressurser på kort tid, men samtidig så er det jo ganske kjedelig egentlig altså, å se på. Ja, så tenkte jeg kanskje å ha sånne livestreams da, der jeg gjør off-kamera-arbeid. For jeg tror jeg kommer til å gjøre masse off-kamera-arbeid. Det er ikke alltid jeg kommer til å ha sånne livestreams da. Det er ikke alltid. Ja, så tenkte jeg at dette her kunne kanskje bli en sånn, jeg vet ikke, tirsdagsgreie, jeg er litt usikker. At det her kommer ut hver tirsdag eller noe sånt. Eller skal jeg bare legge det ut tilfeldig? Jeg kan egentlig bare legge det ut tilfeldig. Det går jo an det også. For sånn, kanskje 2 ganger i uka. Mest sannsynlig. Om jeg skal få masse ved til å bygge hus. Eller hvordan skal vi ha hus egentlig? Kanskje vi skulle brukt noe annet enn ved? Kanskje vi skulle lage noen sånn veldig nymoderne hus, eller noen sånn slags type blokker. Skal vi se, man kan lage de, ja. Nå skal man lage de.
Man kan lage de! Åh! Heftig. Ok, men de er veldig fine. De liker jeg. Det er fine blokker. Åh. Skal vi se, hvordan Railcraft, skal vi se. Skal vi se. Blokker her. Skal vi se, de har mange... Åh, fittet. Hvordan lager man det her da? Og så finner man sier nei, Soul Sand og Netherbrick, ok, men det blir litt vanskelig. Ok, den her kan vi sikkert lages, det må finnes, ser det ut som. Sandy block, ja, de virker ganske greie å lage, men jeg synes ikke det var så fint. Åh, det her var mye finere. Ja, men nyse. De var veldig fine. Jeg har lyst til å bruke de og de her andre greiene som jeg fant. Til å bygge hus. Og eple. Åh, nå glemte jeg å ta tida på hvor lenge jeg har spilt denne rekordet her da, men ja. Jeg må sikkert opp her siden jeg kom ut her oppe selv. Er det ikke her jeg satt craften tablet mitt? Der er det. Bare sette sånn waypoint er home. Sånn. Skal vi se. Vi lager en pickaxe. Og så tror jeg bare lager en sånn underjordisk base midlertidig. Som er sånn veldig eller for en base inn her midlertidig. Gjør vi inn sånn her. Det her kommer ikke til å bli basen, men det skal kanskje bli en del av basen, jeg vet ikke. Kunne jo prøvd å bygge huset oppe her, skal vi se da. Går det? Ja, hvis jeg bare flater ut litt her egentlig. Men det er off-kameraarbeid, det gjør vi ikke nå. Normal. Bare grave litt inn her. Bare ta en blokk. Limestone. Sandstone. Kan den være noe fin da? Usage. Skal vi se hva vi kan bruke den til. Ja da, jeg ser det. Den der, kan vi lage noen bricks ut av den der da? Nei, ser ikke sånn ut, og den var ikke noe særlig fin heller, så vi bruker ikke den. Men limestone da? Kan man lage bricks ut av den? Hvis man... Nei, sånn er det. Ups, skal vi se, den kan brukes som vanlig stein. Går det an å lage noen bricks ut av den da? Block of concentrate. Nei, sekke, eller lavastone, nei. Fantasy block. Factory block. Nei, det var ikke noen fine blokker det her da. Limestone, nei. Nei, limestone var ikke noe fint. Ikke noe fint. Se, den her da. Æsj, nei, det var ikke noen fine blokker i det hele tatt. Men jeg må jo miner uansett da, det må jeg. Skal vi se, ja, gravel. Det kan vi kanskje få bruk for, jeg vet ikke. Kan hende. Skal vi se, jeg vet i hvert fall hvordan... Ja. Nå jobber det nå, skal vi se. Jeg vet i hvert fall jeg skal... Nei. Sånn. Hvordan gjør du noe her da? Kan man ikke gjøre noe sånn som... Kan man ikke lage en sånn type måte for vei her da, med det her? Man kan lage torch lever da. Nei, det går visst ikke det. Men hva var det de her man kunne gjøre med det? Jeg så jo at vi kunne lage noen slags type for vei med det. Åja, kanskje det var når vi var smelta? Ja, det var kanskje når de var smelta det, synes jeg.
Kan man lage en slags type vei, er det ikke det? Nei. Nei, men kunne vi ikke lage en sånn vei da? Nei, det var, hva var det? Nei, her er det. Path. Det er en sånn cobblestone. Man må ha den i en sånn... ok, jeg skjønner. Oi, nå begynte jeg å legge litt igjen her. Sånn. Skal vi se, eller jeg kan prøve å slå. Ja, det kan godt hende jeg fikk noe. Jeg vet ikke. Vi gjør sånn, og så sånn. Så bare tar vi med det her inn. Setter vi oss inne. Eller senger oss inn sånn. Som det her. Så begynner vi å grave litt ut her. Oi, ups. Kan man faktisk ødelegge limestone med hendene, tror jeg. Ja, man får det ikke da. Ok. Men jeg tror ikke man får limestone. Jo da, man får det, men... Nei, du må bruke en pickaxe, ja. Det var det jeg trodde. Sånn, og så lyse litt opp her da. Så at dere ser. Og jeg ser. Sånn. Altså, vi har jo litt jern her, men... vet liksom ikke helt, skal vi se. Vi gjør sånn, setter vi opp. Crafting table der. Ja, så er faktisk noe jeg har lyst til å gjøre med crafting table. Så jeg tror jeg lager 2 crafting tabler til bare. Så at jeg bare har... koselig. Har de bibliocraft her? Ja, da de har bibliocraft. Nice. Ikke sånn jeg skal ha. Ikke potion shelf heller da. Nei, ikke potion. Finnes det ikke som er helt vanlig skap her da? Tror du det fantes det? Der, nei, ikke potion shelf. Der, det er sånn man lager det, ok. Man kan faktisk bare sette den etter short. Sånn. Ups, det er feil her. Ok, det var ikke dette jeg ville ha. Jeg aner ikke engang hva de gjør. Ikke label man skulle ha for. Er det bare sånn? Ja, det er kanskje sånn de lager det. Så jeg bare gjør alt sånn om. Så gjør vi sånn. Sånn er det man gjør det, ja. Ok, da kan jeg lage et paradis senere. Skal vi se. Så jeg liker å ha det fint der jeg bor, så derfor skal jeg rive litt av den veggen her. Skal vi sånn. Skal vi se, og så vil jeg ha det litt ryddig i inventaren.
Skal vi se, vi må gjøre av litt plass her. Skal vi se. Sånn. Den eneste måten jeg kan se på om det er dag, bare å gjøre sånn. Sånn. Begynner å bli litt plass her nå. Skal vi se hvis vi gjør sånn. Nå har jeg masse stein, så jeg kan lage 2 ovner til. Sånn så ser det litt ordentlig ut her. Sånn. Så skal jeg bare det der. Shelfen min, skal vi se. Der kan jeg putte tools og sånt inni også, ikke sant? Ja. Hvis vi graver litt lenger inn her bare. Nå skal vi se et bra triks her, folkens. Nå skal vi se et veldig bra triks. Hvis jeg tar en torch som jeg ikke har, ok, det gjør sånn. Sånn, jeg får lov til å plukke opp det, ja. Hvis jeg lager et par torch til bare. Så ser vi sånn. Ganske kjekt egentlig. Og lett å fjerne grus og sånt på. Veldig lett måte. Oi. Nei. Husj. Husj. Husj, husj. Gå vekk fra mitt hjem. Sånn. Jobber videre. Gjør det på akkurat samme måte. Skal vi se. Tetter vi taket. Vi gjør sånn. Fjerner alle torchene. Skal vi se. Hvis dere mener at jeg sløser med torchene og gjør det her, så gjør jeg egentlig ikke det, for at det som er det, jeg kommer ut til å trenge torchen uansett. Skal vi se. Da kan vi begynne å innrede litt her da. Men først så vil jeg faktisk lage meg et par kister. Eller i hvert fall 2 kister, sånn. Og masse rart man kan lage her. Masse rart. Ja, nei, vi har ikke tilfeldigvis en fjær, nei. Vi hadde ikke det. Skal vi se hvordan gjør man det der, ikke sånn? Nei, så lager man de det? Ja, sånn var det. Ok. Så jeg liker veldig godt den modden der, for at den er så koselig. Du kan lage så masse fine ting og sånt, og... Nei, så koselig! Se, man kan putte en sånn liten chest oppå. Eller man kan putte ting oppå der. Den er så koselig. Veldig koselig. Hvordan finne lage noen slags type for sete? Ja, sit må kanskje lage sånn med ull, ja. Ja, uansett. Den kan vi spare. Så kan vi lage en slags type for benken her, da. Sånn, det er en benk, ser vi. Så bygger vi bare inn sånn. Så kan vi sette dette. Setter vi den der. Men jeg kan putte jern da, sånn, for eksempel. Men det skal vi ikke.
Her kan jeg bare sette inn tools og sånt hvis jeg trenger. Og skal vi se, inni her kan vi putte blokker. Litt sortert vil jeg ha det. Ikke det. Table kan vi bare sette her. Nå begynner det å bli dag. Fint. Det betyr kanskje at jeg har rekordet i snart 20 minutter, jeg vet ikke. Jeg kommer sikkert til å klippe litt og sånt i den her også. Kanskje speed opp litt mining og sånt, så ja. Ok, det første vi trenger nå er mat. Vi må finne dyr. Der er en liten kylling. Åh, herregud, så masse fjær vi fikk av den. Skal vi se, er det noe mer dyr borte? Sugarcanes, det kan vi ta med. Åh, jeg kan ikke løpe mer. Ok. Kom her, kyllingen. Jeg er glad at jeg kan ta sånn teleportering til waypoint her, ellers hadde jeg sultet her på vei hjem. Ganske sikker på. Ja, der. Ikke der. Teleporter. Der. Sånn. Vi kan jo legge et egg oppå der. Sånn. Det er sånn som de lagde det der her enda. Ok. Sånn. Se hva den lager her nå. Drawing rack. Foamcraft, det er egentlig ikke driver med. Koselig. Kanskje jeg setter den veien. Åh, fett! Fett, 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 fett. Kult. Det er bare kult. Kanskje jeg skal lage en lager. Jeg skal si, den her må vi fjerne uansett. Sånn. Sånn og sånn. Skal vi se, lager, det trenger vi. Det er noe vi absolutt trenger. Vi bare fjerner alt der. Skal vi se, lageret kan gå inn her. Ja, folkens, da tror jeg episoden for i dag er over, og så vi tar, ja, det her var Marius, og vi spilte i dag Feed the Beast Monster. Episode 1, og nå kommer jeg sikkert til å fikse sånn lager og sånt imens, og så videre og så videre. Ja, så da snakkes vi, folkens. Ha det bra.